Hei, hei, folkens. Ja, når han kjøper seg gamle maskiner, så må han nesten forvente at det litt å gjøre. Den jo ikke ja, helt ny, den her Deutsch 4016. Så må jo litt må han forvente, og så må han jo en gang, nå må han begynne med. Så da får han begynne der det som han synes var verst, og det når han ser på giroljen. Og den ser sånn deilig ut. Så tenker jeg at det er kanskje der han begynner. Og grunnen til at den ser sånn ut, er jo på grunn av det der. Så da... Det er deilige saker, og nydelig å ha i girkassa sikkert, med både olje og vatten. Det er god smøring for gir og lager og sånne ting. Så da tenker jeg at... Der må han nesten begynne. Så da får han tappa av dette her koselige greiene, og la det stå og renne i, ja, dryppe ut et par dager, og så kanskje fylle på noe diesel, og la det stå en liten stund, og så tømme ut det, og så ha på en ny olje, og så la det kjøre noen dager og timer, noen veker, noen timer i hvert fall, og så skifte olje igjen. Det er ikke annet her. Skikkelig god saker, det der, vet du, som smører bra. Så det der, det tror jeg er greit å få ut, ja. Så må man bare prøve å få ordnet den der. Thank you.
Så nå har vi i hvert fall gjort sånn at den, det ikke kommer vatten ned der på nytt. Så da har vi i hvert fall løst hvorfor det har kommet vatten i girkassa. Så det bare å finne ut og finne en god måte å bli kvitt den fuktigheten som i den girkassa. Men det som jeg sier, det må vel diesel og litt par-tre oljeskift, så blir det sikkert bra til slutt. Men takk for du så på.